Daniel. Simen. Og i dag er det et par youtubere som har lyst til å ønske dere god påske. Ja, det er det. Da ruller vi i gang. Hallo folkens, jeg er Rudi Pommer, og jeg er nå på Daniel Simen sin kanal. Jeg skal snakke om påske. Jeg vil bare si god påske til alle sammen. Jeg håper alle koser dere masse, går på ski, eller spiser kvikk lunsj, eller appelsin. Jeg synes påske er en veldig fin tid. Og i dag skal jeg levere ut dette påskeegget til et heldig barn der ute. Vi snakkes! Man kan få påske godteri, ikke sant? Man kan være med venner. Det er jo en ferie som alle andre ferier, ikke sant? Ja, nå gleder vi sikkert litt å åpne påskeegget. Så man kan jo være med venner og ja, tilbringe litt mer tid med folk da, siden man har jo ikke skole og lekser og sånn. Akkurat dette påskeegget skal jeg gjemme bak her, så at ingen finner det. Og nei, vent, det må jo være noen som finner det. Uansett, dette påskeegget her skal jeg gjemme bak den sofaen der. Det er også mye å gjøre i påsken. Det finnes mange eventer for folk som for eksempel bor nærme Hamar da. Så har vi jo TG. Det går an å dra på dagsbesøk til TG. Jeg har fått egget, nå skal jeg åpne det. Nå skal vi ha en liten pakkeåpning, en liten unboxing av dette påskeegget. Yeah! Ok, nå skal jeg åpne dette påskeegget. Men hei? Jeg synes også at påske er veldig bra, fordi at jeg liker veldig godt påskefargene. Sånn gult og sånn. Det får meg til å føle meg sånn glad og sånn. Det får meg til å tenke på sola og at det snart er sommer og sånn. Det er ingenting oppi påske, ikke? Just brag, bro! Jeg synes i hvert fall at påsken burde brukes til å være med venner, ta vare på hverandre og ha det koselig. God påske! Oi.